Niklas. Hei du. Du, jeg synes du så fresk og rask ut i dag. Hvordan kjentes det der ute? Nei, det var jo tyngre på slutten. Jeg har vært litt sånn småsyk og sånn de siste ukene, så det var jo tungt etter hvert, men jeg synes at det var en av mine bedre kamper. Du glimrer ofte litt ekstra til når det er store kamper ute i Europa. Du liker å spille i kampene her. Jeg skulle ønske jeg hadde glimt litt mer til i selve Elitse-kampen siste, men det er jo selvfølgelig gøy å spille for en fullsatt stadion, så kanskje det kommer frem noen prosent ekstra, men det skal jo komme frem noen prosent ekstra altså, i de kommende elitsekampene. Ja, vi satser på det, Bris. Det er fullsatt på Aspmyra i dag. Hva synes du om publikum i dag? Nei, det har jo vært veldig bortskjent, men spesielt i de fotballkampene jeg har vært i hvert fall, når det har vært fullsatt, og det er fantastisk stemning, så ingenting må ta så utsette på de da. Hvordan skal vi oppsummere kampen da for lagets del? Det blir 3 poeng mot Zürich i den første gruppespillkampen på Aspmyra. Nei, jeg synes første 15-20 er egentlig meget, meget bra. Og så er det mer hjemspilt og ikke all verden utover første gang, selv om vi skaper litt her og der, men de gjør det de også. Og så veldig bra start også på andre gang. Og så er jo slutten som alle ser, gjør vi det fryktelig spennende for oss. Vi kan drepe kampen og legge til på 3-0 så at kampen er ferdig, men vi gjør det litt for spennende for oss, så det må vi se på video og se hva vi kan endre til på neste kamp. Du er rask og spreng, Bris, men det var angrepsspillerne der, men så det var, de hadde litt fart i bena på kontringene sine. Ja, jeg trodde ikke han skulle være så rask i første gang, men jeg skrudde på noen gir til andre, og da tok jeg ballen. Den skal jeg huske til neste gang. Ja, det er bra, det har du lært. Ja, jeg har lært det. Gratulerer med 3 poeng. Takk skal du ha.